tar vi tre og tre spørsmål om gangen. Så det. Skal vi også stille noen litt sånn spennende oppstartsspørsmål i begynnelsen? Det bare å være klar til å synge. Dere sang veldig bra i sted, men hvis jeg skal komme med noen sånne tekniske tips til siste og avgjørende gang, så er det at dere må synge med magen. Ha med dere musklerne og stram til. Stopp.
Da har vi vært så heldige å få besøk av olje- og energiminister Tord Lien. Da vil jeg bare si, Tord Lien, vær så god. Det fantastisk hyggelig å få lov å komme, og jeg holder innlegg på ganske mange konferanser og landsmøter jeg løper på, men det er ikke hver gang man får det som jeg fikk i dag. Det setter jeg pris på. Det er jo imponerende at Naturlig Ungdom fikk skjønn i år av sitt 50. årsmøte. Jeg går ut fra at det ikke er mange av dere som er her som var med og stiftet Naturlig Ungdom for 50 år siden, men det er ikke fullt imponerende. Det er viktig at ungdom en gang i offentlige utsettet. Det gjelder ikke minst å bidra til å få en åpen, god og konstruktiv dialog og debatt om både energi og klimaspørsmål, som selvfølgelig henger nett sammen. Det gjelder i dag, og det gjelder fremover. Jeg vet at jeg kommer til å se mange av dere hjem i det offentlige utsettet i mange, mange ti år fremover. Så har jeg lyst til å si at jeg prøver å være rundt og snakke med organisasjoner som i stor grad er enige med meg, og ofte på organisasjoner som ikke alltid er like enige med meg. Jeg har lyst til å si en av de viktige årsakene til at jeg sa at det er viktig at vi prioriterer å reise til natur og ungdom sitt årsmøte. Og det er fordi at dere oppleves også av kraftene. Som å være veldig konstruktiv, som er en organisasjon som faktisk sier at skal vi bygge det nybare samfunnet som alle snakker om, så betyr det også at man må bygge de vindmøllene og de kraftmassene som skal til for å gjøre det nye. Så vet jeg at dere er ikke alltid enige i alle vindparkene og heller ikke alle kraftlinjer, men det at dere aktivt bidrar i offentlig ordskift og sier at det betyr faktisk at å bygge fornyelsesamfunnet betyr faktisk å bygge infrastruktur. Det er bra. Jeg skal selvfølgelig snakke om hva regjeringen gjør når det gjelder fornybar energi. Der tror jeg sagt at vi har mange felles interesser. Så vet jeg at det kanskje er litt større motstand mellom regjeringens syn på olje og gass og ungdom sitt syn på olje og gass, men jeg skal nå likevel snakke litt om det også. Så vi er som sagt opptatt både av energi, fornybar energi og av olje og gass.
Og jeg har jo da kommet tilbake til rett, men der jeg føler at ikke alltid jeg får veldig stor oppslutning I alle delene av løvelsen, det jo I standpunkt om at noe olje og gass faktisk også bra for klima. Det skal jeg komme tilbake til. Hvis vi får den første foilen der borte. Ja. Det sånn, og det en gledelig utvikling. Det en svært gledelig utvikling at ikke bare vokser verdens befolkning. I løpet av de 10 årene som ligger foran oss, vil verdens befolkning øke fra over 7 milliarder til rundt 11 milliarder mennesker. Det blant annet fordi at folk spiser bedre, og de får tilgang på helsetjenester, utdanning og så videre. Derfor kan befolkningen øke. Det også sånn at stadig færre mennesker I verden fattige. Det blir flere folk på jorda, og det blir færre fattige samtidig. Det gjør at etterspørselen etter mat, etter ikke minst det jeg jobber med, energi, den øker hele tiden. Jeg jobber knallhardt, og det gjør mange av mine kolleger, det vet dere alle sammen, med å øke produksjonen av fornybar energi. Det fornybar energi kommer 10 årene foran oss til å gjøre en stadig større del av verdens energiforsyning. Men for å dekke den store etterspørselen etter energi, så må vi også I mange, mange tiår bruke betydelige mengder olje og gass også. Så vi skal løse to utfordringer på en gang. Vi skal på den ene siden legge til rette for at det voksende befolkning I verden med bedre og bedre velferd. Så skal vi også bidra til å skape energimiks som I mindre grad forringer naturkvaliteten og miljøet rundt oss. Og da det sånn da, at uansett hvilken energi vi produserer, hvilken energi man bruker, så påvirker det omgivelsene. Det påvirker mye, og noe påvirker også. Så det det ene. All måte å produsere energi på, skaper det. Jeg glad for at et stort flertall av den norske befolkningen over 60 år, de liker ikke vindmøller I det hele tatt. Mens et stort flertall av den norske befolkningen under 25, synes vindmøller bra. Det da håper jeg at mange av de som synes vindmøller bra, til stede her I dag. Men der vi. Altså, det påvirker miljøet, det skaper debatt. Vindmøller, vannkraft, olje og gass, alt skaper debatt. Og ikke minst kraftlinje på Vestlandet skaper debatt. Så både å produsere og å flytte energi har påvirket omgjørelsene på denne debatten. Jeg tar den neste poen. Den der kom de første dagene etter vi hadde tiltrådt. Jeg mener jo at jeg tror de uttalte seg på miljøbevegelsen. De var nok, uttalte seg nok ikke sånn som de gjorde der. På grunn av det jeg hadde tidlig trodde jeg kom til å gjøre med oljepolitikken, men med fornybarpolitikken. Og la meg si at jeg stor entusiast for fornybar energi. Jeg bruker mye av tiden min på det. Men jeg heldigvis ikke alene. Vi tar neste foil. Ja, den saken som har, altså I klimapolitiske spørsmål, den saken som har suverent størst oppslutning I det norske folk, det nettopp det som står der, øke produksjon av fornybar kraft I Norge. Det satser regjeringen på alt vi har. Jeg sa til Arbeiderpartiets partileder for to måneder siden, at jeg har fått en del på fornybar energi på 14 måneder, enn du klarte på 8 år. Han begynte å snakke om vann. Det synes jeg et godt tegn. Vi har økt konsesjonstakt. Vi tildeler konsesjoner til nye anlegg I et tempo som langt høyere enn tilfellet var tidligere. Det gjelder Vassdrags energidirektorat, og det gjelder departementet mitt.
vi åpnet nye anlegg fra Ravovidda i Finnmark til Klokke i Arlev. Vi har legget til rette for det skal bli mer lønnsomt å bruke ut fornybar energi gjennom bedre avskrivningsregler for kraft, gjennom skattelettelser for småkraftproduksjon. Vi grep som sammen med sertifikatordninger som Kul Ungdom var en sentral premissleverandør i sin tid før da Stortinget faktisk besluttet. Jeg har gått i demonstrasjonstog, det gikk ikke så langt jeg innrøm, men jeg har gått i demonstrasjonstog to ganger i mitt liv. Den ene gangen var sammen med Natur og Ungdom for det grønne sertifikatregimet. Og det fikk vi selv den gangen, hvor den skulle kalle gasset til slutt. Det gjør at vi i dag bruker mer fornybar energi i Norge. Det er energi som hver eneste dag bidrar til å redusere CO2-utslippene i den europeiske energimiksen. Vi har også gitt konsesjon til nye strømkabler til Tyskland og Storbritannia. Som både er lønnsomme prosjekter fra driftsøkonomisk og samfunnsøkonomisk perspektiv, men det åpner også for at vi kan bruke våre fornybare kraft i Norge til å redusere bruken av kullkraft i Europa. Dermed så gir det også en betydelig klimaeffekt. Og der er jo litt, mot på forhånd er jo litt av penger, sant? Og så det er mange som så det sier man om alle at fremtiden er eksplos. Det kan godt hende at det blir fremtiden for det norske kraftsystemet også. Men vi er ikke helt der ennå. I mange, mange ti år, sannsynligvis for alltid, så er vi nødt til å bygge et robust kraftnett. Skal vi kunne utvikle et fornybart og klimavennlig energisystem. Der, som sagt, opplever jeg at dere er tøffe motstandere når dere får det nødvendig, så er dere tøffe tilhengere når dere innser at dette må faktisk gjøre. Som jeg innrømmer, at jeg var ute fra Lars Brekken, jeg er innom denne konferansen også. Det er ikke alltid kan si at jeg oppfatter at Lars Brekken er like konstruktiv i denne typen debatter, men jeg tror jeg Lars Brekken vet at jeg synes, men du kan jo likevel helse ham sammen. Så er det en ting som går igjen i det offentlige ordskiftet som jeg reagerer litt på. Det høres liksom ut som at nå skal vi liksom gå over til fornybarsamfunnet. Men da er vi sent ut av fortjenest. Det startet man med på 1880-tallet. 1880-tallet utviklet vi fornybarsamfunnet. Frem til i dag, industrialisering av Norge, aluminiumsindustrien, siliciumindustrien, batteriindustrien som ble skapt på norsk vannkraft, skapte også den norske velferdsstaten. Så kom olja. Det er ingen tvil om at olja har skapt store verdier. Men det er ikke sånn at fornybarsamfunnet er svangt. Vi er godt rustet. Vi har masse verdiskapning som er basert på dine fornybare ressurser. Det handler om å utvikle de videre, og jeg mener da selvfølgelig parallelt med utviklingen av olje- og gassindustrien. I den totale energimiksen i Norge, altså EU, de sier at vi skal klare 20% fornybar energi, og Tyskland liksom energivende, det er på alle måter om energivende. EU skal klare 20%, de kommer ikke til å klare det engang. Tyskland kommer til å klare sine mål, EU kommer ikke til å klare det. Vi kommer til å nå, i løpet av kanskje år, kanskje neste år, 67,5% fornybar energibruk. Og det er blant annet fordi at organisasjoner som deres har aktivt bidratt i debatten om behovet for å utvikle dette systemet i mange, mange år, og all honnør for min jobbing. Og så er det sånn at selv om det kommer mye kult, jeg liker solpaneler på hustak, jeg liker vindmøller, jeg liker småkraftverk, men det er en gang sånn da. Og det skal noen konflikt. Det er en gang sånn at ryggen i det norske kraftsystemet, som muliggjør alle disse fornybare verdiskapningene her ute, det er det regulerbare. Det er best klimaperspektiv, det kan sendes til Europa når det trenges. Det er best for verdiskapning, og det er minst naturinngrep. Regulerbar vannkraft gir minst naturinngrep per produsert kilowattime. Det drukner ofte litt i debatten om nye og spennende teknologier.
vannkraften, regulert vannkraften, er ryggrunnen i systemet vårt, det kommer det også til å være i fremtiden. Det kommer også til å skape noe debatt i fremtiden. Jeg har pratet om alt annet enn som står i manuset nå. Det skal man helst prøve nå, når man er statsråd. Men hvor lang tid har jeg brukt? Ja. Vi satser, regjeringen satser på utvikling av mer fornybar kraftproduksjon i Norge. Det betyr også at vi må bruke mer nett. Kommer rettene til å vises? Ja, det gjør det. Kommer det å skape debatt? Ja, det gjør det også. Håper natur og ungdom også i fremtiden vil være en konstruktiv partner på denne type spørsmål. Det har dere vært, og det håper jeg at jeg ser også i fremtiden. Det er litt sånn, noen ganger får jeg inntrykk av at det er før vindmøller. Men ikke hvis jeg ser den fra hyttevinduet eller stuevinduet. Og det, selv om Norge er grisprintet, så er det stort sett ingen plasser i Norge det ikke går an til for et hyttevindu eller et stuevindu. Så er man for noe, så må man stå i det. Og det synes jeg det er litt for lite av. 50 år siden natur og ungdom ble etablert, det er også... Nå skal jeg over til deg. Kanskje jeg har en mest nedsak om at vi i noen større grad er uenige. Det er 50 år siden Natur og Ungdom ble etablert. Det er også 50 år siden det norske oljeeventyret startet. Jeg er litt usikker på om dokumentet har spørt samfunnet i kveld av det grunn. Men 1965 var det norske oljeeventyret helt i startet av de første tingene som ble etablert. Denne næringen har skapt enorme verdier for Norge. De har gjort det i 40-50 år, og vil gjøre det i 40-50 år til. Det er nok et faktum jeg er glad for. Det har gjort at vi har bygd en velferdsstat som langt overgår alle andre velferdsstater i Europa. Det gjør at vi kan tilby gratis utdanning, gratis helsetjeneste, og så videre og så videre. Det har gjort Norge til en unik utpost i venstrefløyen i denne verden. Men vi har også klart å vise at både kan forvalte disse store ressursene til nytte for absolutt alle innbyggere i landet, og vi har klart å legge rette for å gjøre dette på en med strenge helse- og miljøavsiktene. Jeg vet at mange natur- og ungdom skulle ønske at jeg var enig utenfor, men det er kjennsgjerning at vi har det stedet. Vi har det strammeste helse- og miljøsikkerhetsregelverket for nok oljeindustri, nok av sted i verden, og det gjelder ikke minst på klimasiden. Det aller meste europeiske industri betaler ca. 50 kroner for hvert tonn CO2-konsepter. Absolutt alle aktørene på norsk sokkel betaler 450 kroner per tonn CO2-konsepter som slettes ut. Det gjør at industrien jobber målrettet med å redusere CO2-utslippene, det gjør at de to eneste karbonfangst- og lagringsanleggene i Europa, de ligger i Norge, Snøhvit i nord og Slippnet i sør. Sånn at her har vi gjort masse bra. Vi kan ta den lille av Slippnet, nei, så la Johan Sprup. For det er klart at vi er nødt til å utvikle fastlandsindustrien. Vi er nødt til å utvikle de grønne industriene på fastlandet, helt åpenbart. Men bare investeringen i Johan Sverdrup tilsvarer det totale investeringen i fastlandsindustrien over 5 år. Så en investering på sokkelen. Det er et tilfelle for mange utbygginger på sokkelen. Det skaper massivt med arbeidsplasser og store verdier for samfunnet. Så er det sånn at dette påvirker miljøet, det påvirker havmiljøet, og det påvirker ikke minst klima. Dette er vi nødt til å ta på alvor, derfor er det litt neste forhold, derfor er jeg glad for de tingene vi har gjort, særlig av CO2-avgifter, som virkelig har gjort at industri er renere enn andre industri. Vi får det sannsynligvis i 5 millioner tonn i året, slippes ikke ut på noen sokkel på grunn av strenge regime vi har. Og så ses det jo mye om at i klimaperspektiv så er det viktig å få lagt mer
renere industrien. Det sies vi som ellers er veldig opptatt av å vise til FN. Hakim Steiner var, som mange av dere ville kjent med, i Arendalsuka. Og ble spurt om han. Hakim Steiner var sjefen for FNs miljøorganisasjon, UNEP. Han ble spurt om dette. Og 25 journalister. Bør ikke Norge legge ned olje- og gassindustrien? Men svarte Hakim Steiner, ja da. Nei, han gjorde ikke det. Han har sikkert ikke blitt å sitte tett heller, det er sant at dere kanskje. Han sa nei, det vil ikke bety noe for de globale klimautslippene. Selvfølgelig vil det ha betydd mye for de norske utslippene, men for de globale utslippene av CO2 vil det ikke ha betydd noe som har vært på med. Samme spørsmål om at 2/3 av hydrokarbonressursene, altså olje og gass og fullressursene, må ligge i bakken. Så sier noen at ja, det betyr at 2/3 av norske olje- og gassressurser må ligge i bakken. Sånn er det viktig. Det er derimot sånn at kull slipper ut nesten dobbelt så mye CO2 per produsert energienhet som gass. Derfor mener jeg da at vi kan bruke den norske gassen til å erstatte kullkraft i Europa, så er det faktisk den mest kostnadseffektive på mellomlang sikt måten å redusere utslippene. Jeg skal gå inn på landing, men det er liksom det her, det er mange paradokser, store krevende utfordringer som jeg og alle andre olje- og energiministerer eller energiministerer i verden står i, de skal håndtere to utfordringer på en gang. Verden trenger mer energi, vi er nødt til å få ned utslippene fra den totale globale energimiksen i verden. Det er et stort paradoks som vi er nødt til å løse i fellesskap. Og når jeg sier fellesskap, så mener jeg at hvis ikke vi klarer å mobilisere vanlige folk, vanlige borgere i Norge, på Tesla for eksempel. Tesla er et synssykt utgiftsinntak. Det har altså gjort at det utviklet norske elbil-rammeverket har gjort at Tesla har kunnet utvikle seg dit de er i lag. Det skaper masse entusiasme å mobilisere vanlige folk til å bidra i kampen for et mer bæreoppig energisystem. Vi må mobilisere industrien. Det er ikke en løsning for en industrialisert velferdsstat med norske å legge ned industrien. Vi må mobilisere vanlige folk, vi må mobilisere industrien. Vi må mobilisere myndighetene, altså regjeringen. Og det er gruppe som dere som får styre denne debatten i årene som kommer. Det betyr mer energi, det betyr fortsatt oljeproduksjon, og det betyr en fortsatt klar satsning på å øke både produksjon av fornybar energi i Norge, og også utvikle industri basert på denne fornybare industrien. Dette jobber jeg med. Så har det mye skummet om denne miljøgrillen. Her er jeg med den fornybare miljøgrillen, vi har ikke tenkt å kjøre på med den. Men vi står foran et spennende år. Hadde dere spurt meg for ett år siden hva om Paris, så hadde jeg vært bekymret. Men jeg tror nå, lenge Kina og USA har nærmet seg hverandre så mye som de har, og i og seg resten av verden på en måte, så tror jeg at vi kan få noe som betyr noe i Paris. Men klimautfordringen er en global utfordring. Vi er nødt til å få med alt store neutraliserte landene i dette arbeidet. Hvis ikke, så kommer det å gå bak en til å bli veldig bratt. Men jeg tror 2015 kan bli et veldig godt og spennende år for de som er opptatt av mer bærekraftig energiforsyning på sikt. Takk for meg. Flott for det. Da kan vi starte på den skikkelige miljøgrillen. Og dere skal snart få til å stille deres spørsmål til statsråden. Men først så har vi tre på en måte som er litt for å få i gang
for å få det litt i gang da, klart å svare på spørsmål, en liten test. Og det er tre spørsmål. Ja, nei spørsmål. Du må bare lov til å svare ja eller nei. Jeg vet at det er litt vanskelig for dere politikere å gå til. Og det første spørsmålet er du enig i at menneskeskap klimaendringer trua fattige mennesker i fattige land i sør? Ja. Ja, det er bra. Det andre er du enig i at norsk olje og gass fører til klimagassutslipp? Ja. Ja. Kommer det. Er du dermed enig i at norsk olje- og gassvirksomhet truer fattige folk i sør? Nei. Nei. Det er greit. Da kan alle som har spørsmål reise seg opp og stille seg i en rekke på min høyre side av salen. Ja, det er bra at det er mange som har spørsmål. Så har jeg hørt litt om at det er spørsmål som kanskje er litt ekstra aktuelt i de her tider. Så det begynner vi med aller først. Og det har jeg hørt det Ella Marie som skal spørre om. Så vær så god, Ella Marie. Og så må vi ha lyd på mikrofonen. Olav hjelper til deg. Samarbeidsavtalen fastslår jo at det ikke skal gis oljevirksomhet ved Statoil. Flere av de foreslåtte nye oljesoklene er derimot innenfor denne fagdefinisjonen. Miljøorganisasjonene har i tillegg foreslått at en buffersone skal innføres for å verne iskanten mot oljeutslipp. Vil du ta hensyn til Polarinstituttets definisjon og ikke åpne for oljeboring i nå er det sånn som dere sikkert vil være kjent med at det er lagt noen rammer i Stortinget for hvordan vi som regjering skal jobbe videre med spørsmålet rundt alle land i Barentshavet sørøst. Det jobber vi med den kalles på oljespråket 23.2. Den er ikke fram ennå, den ligger fram løpet av dette der er det jo sagt at det skal ikke være boringsaktivitet, altså boring, oljeboring, som det er snakk om i denne omgang, innenfor avstand av 5 kilometer unna Iskanten. Så er vi fra myndighetene til siden med å gjøre videre, både med operasjonelle utfordringer og forstå hvordan Iskanten dreier seg. Vi vet for eksempel det at i de havområdene som det er mye å snakke om, så har det ikke vært havis de siste 10-20 årene. Da vil jeg bare stille et spørsmål til deg, fordi det blir jo litt uoverensstemmelse om hvor denne iskanten egentlig ligger, da din forgjenger Olav Borten Moe redefinerte denne definisjonen, at det var at den til hver tid observerte iskanten skulle legge til grunn. Nå har jo Polarinstituttet lagt til en definisjon der man skal legge seg på en 30-årsperiode. Er det Polarinstituttet sin forskning du vil holde deg til, eller er det Olav Borten Moe sin? Nei, men jeg sier det sånn. Jeg mener at vi skal være stolte av at vi har strenge helse-, miljø- og sikkerhetsregler på noe sånt. Det burde bygge ut noe som helst uten at man er trygg på at også miljøaspektet er ivaretatt. Så er det sånn at når isen trekker seg nordover særlig, når isen smelter og trekker seg nordover, så er det noen særlige miljøkvaliteter, også kommersielle kvaliteter, fordi at det betyr mye for skrevet. I en sånn rett sør av den isen. Det er kvaliteter som er helt nødt til å ta vare på. Men så vil jeg si at det er andre like fiskeområder som har eksistert side ved side med olje og gass i mange, mange ti år. Sånn at det at de her miljøkvaliteterne, de er altså forholdet seg til en strekk faktisk forholdet seg til å være ufaktisk. Så sprenger helse, miljø og sikkerhetsregler har vi på sokken, det skal vi ha overalt i Barentshavet og resten av norsk sokkel også i 10-15 år. Men miljøkvalitet, særskilt miljøkvalitet, de
vi er jo veldig sympatiske. Det som alle og myndighetene kaller for observert tilstand. Og der er også miljøkvalitetene. De miljøkvalitetene, de er nødvendig å være, men vi lager rammen for miljøkvalitet. Så det er den definisjonen du vil forholde deg til? Som sagt, regjeringen og myndighetene jobber videre med spørsmål rundt isforhold, iskant, og det får vi komme på. Det. Da kan vi gå videre, og jeg tror vi tar 3 spørsmål om gangen, og så får du kanskje, hvis du har litt å notere på der borte, notere ned, og så skal du se på det. Og gjerne statsråder har litt sånn knapt med tid, så det er viktig å være kort og konsis når man stiller spørsmål. Vær så god, og presentere deg først. Hei, jeg er Lille Hannesen, og kommer fra Tromsø, som du kaller. Og før jul, så kom det meldinger om at flere land i verden vurderer å sette ned sine subsidiering av metan og olje. Og vi har også en veldig historisk lav oljepris. Så jeg lurer på om den norske regjeringen har planlagt å kanskje trappe ned litt på såkalte leterefusjonsmidler som ligger årlig for rundt 25 milliarder og opp til 27 milliarder. Og så kan vi ta neste. Hei, mitt navn er Ylva Gran, jeg kommer fra Stavanger. Jeg har fått et spørsmål egentlig. Hvordan starter noensinne klarer å lede veien inn i fremtiden når de i dag er så bakpå og så uintelligente at de til og med favorite sin egen tweet? Oppi. At de favoriter sine egne tips. Du kan jo spørre på og svare på hvordan du skal lede inn i den fornybarsamfunnet. Da tar vi ett til. Jeg heter Jonas, jeg kommer fra Kongsberg Farlag. Det jeg lurer på er om regjeringen er motivert for å ta imot klimaflyktninger som må flytte fra sine egne hjem som en følge av norsk oljes innvirkning på klima. Og da kan du få lov til å svare, Tor? Ja, først Johannesen fra Tromsø. Det er jo sånn at vi har et svært strengt helse- og sikkerhetsregime som jeg har gjort noen ganger på Norsk Hotel, så har vi også blant de absolutt aller høyeste skatteleggingen av produksjonsaktiviteten og skatte i verden. 78% skatt. Så er det sånn at det gjør at vi får også fradrag på skatten. På da 78%. Det er det som ligger grunn for leterefusjonsordningen, og den er altså laget mange år siden for å øke aktørmangelet på norsk sokkel. Det er en ordning som har fungert helt utmerket, og er en viktig del av, altså viktig del av grunnlaget for fortsatt aktivitet på norsk sokkel. Så vi har like til hensikt å endre den med det aller første. Så Statoil. Jeg vil si at Statoil har noen viktige roller å spille. I utviklingen med et bærekraftig energisystem, blant annet fordi at vi er en stor gasseksportør. Statoil jobber med karbonfangst, både på Sleipner og på Snøhvit. Statoil bruker den teknologien de har vært med å utvikle for offshore oljeproduksjon til nå å utvikle offshore havvind. Så på mange områder så er Statoil med på å bidra til en energimiks med lavere klimagassutslipp. Har du andre statlige aktører, eksempelvis da store Statkraft, som er en av verdens aller største fornybare kraftprodusenter, og den største i Europa, så der har vi mye midler. Så var det 30 spørsmål, hva var det om? Klimaflyktene, det er jo ikke sånn at olje- og energiministeren uttaler seg om flyktningepolitikk, så det er det ikke jeg skal spørre. Ja, men det er en typisk spørsmål som må finnes til de som prøver den typen spørsmål. Det er ikke den gangen. Ok, da tar vi 3 spørsmål til. Vær så god. I Barents har endelig prospekt Alta. Den er i PL609, i nærhet av både Snøhvit og Gotta. Der jeg bor i Alta, har det vedvidert min havn. Hvorfor fortsatt dere å dele ut sånne prospekter i samme tidsperiode som vi kutter ned til utslippene? Og hvordan planlegger dere å pumpe olje i 2030 når vi må kutte utslippene i dag? Jeg skjønner at de på Stortinget kan si at Oslo bestemmer det de tror er best for både Finnmark og Nord-Norge.
Men du er også Nord-Norge, og du burde forstå at det er helt feil. Da tar vi neste spørsmål. Det siste året så har jeg til Madda fra Stavanger. Og det siste året så har over 1000 oljejobber kronet, eller trappet ned. Og jeg lurer på, hva er planen å gjøre med alle disse kronene? Skal de få nye jobber i olje? Og et spørsmål. Jeg heter Fredrik og representerer Spangen til Rungdom. Jeg er sikker på dette fallet innenfor det departementet min har rundt seg. Hvorfor fortsette staten pensjon for en utland og investere i selskapet som utvinner olje gjennom skjæresand? Den dyreste og mest destruktive formen for petroleumsproduksjon. Hvorfor ser jeg mener jeg at disse investeringene ikke representerer den norske folks interesse på den mulige måte? Vi i Natur og Ungdom lurer derfor på hva staten gjør med denne typen investeringspraksis, og hva som forsvarer disse uetiske investeringene. Og da kan du få lov til å svare. Ja, altså, først til det spørsmålet fra Nord-Norge. Spilling av nye lag er hele grunnlaget for at vi fortsetter å ha aktivitet i den suverent første og mest lønne næringen i Norge og gassindustrien. Det er sånn at jeg var inne på i sted, klimaordringen er en global utfordring. Verdens energimiks kommer til å bli større og større. Det kommer til å kreves betydelige mengder olje og gass, også innenfor rammen av 2-gradersmålet, som FN snakker om. Sånn at jeg mener jeg går godt hånd i hånd. Det vil være plass for olje og gass i mange, mange tider, også innenfor en stram og effektfull klimapolitikk. Når det gjelder oljehodene, så er olje- og gassindustrien en ekstremt kompetansetung industri. De folkene som løser jobben der, kommer til å, i stor grad, håper jeg og tror vi, til å bli absorbert av andre industrier og andre næringer. Kanskje blant annet i fornybarindustrien. Så regjeringen legger tungt til rett for økt produksjon av fornybar kraft. Vi legger til rett for økt bruk av kraft i silisieindustrien og aluminiumsindustrien. Så mange av disse områdene kommer på jobb i fornybarindustrien. Mange kommer til å få mye oljejobber i fremtiden. Når det gjelder spørsmålet om oljefond og kjære, så er det jo finansministeren som uttaler seg om det. Men der vet jo jeg at det inngår en avtale i Stortinget la Høyre jeg får spørre KrF og Venstre om at det gjør jobb og se på hvordan man eventuelt da bør endre porteføljeforvaltningen i petroleumsfondet, men detaljene i det kan ikke jeg. Så. Da kan vi ta tre spørsmål til. Hei, jeg heter Ylva og jeg er fra Oslo, og jeg har et spørsmål om sliten vindmøller. Det er mye diskusjon om elektrisitet og sokkel, kraft og land, men dette må jo betales for gjennom Statkraft og dyre strøm. Men kunne man ikke pålegge oljeindustrien og finne lokale alternativer til å produsere fornybar energi i plattformene sine? Vi har allerede de beste ingeniørene, de er fremst på dypvannsteknologi i verden, og vi har en god del penger. Offshore vindkraft ute i Nordsjøen kan på sikt gi fornybar strøm til hele Europa. Vi tar et spørsmål til. Hei, jeg er forskjellig fra Nordsjøen. Jeg lurer på, i Vestfjord i Finnmark og Førdefjorden i Vestfjordene har gruveselskap søkt om å få tillatelse til flere millioner tonn gruveavfall i fjordene. Både interessegruppe og fagetater, blant annet Havforskningsinstituttet, Miljødirektoratet og en samlet fiskeri- og havbruksnæring, sterkt kritiske gruveselskap. Havforskningsinstituttet har allerede den største transportforurensingen i denne tid. Det jeg lurer på er, med disse på bordet, vil regjeringen lytte til sine egne fagfolk og sier endelig nei til det som er plass. Og så tar jeg noe til. Ja, jeg er Torkelei fra Holland. Norsk Olux er med på å sørge for global oppvarming av de fattigste. Og da har jeg lyst til å sitere Kourtney Kardashian, There's People Dying. Da er spørsmålet, hva må til for regjeringen skjønner dette? Da kan vi få svare. Ja, flyttende svindmølle. Flyttende svindmølle har jo den
det som er bra med det er at jeg slipper at noen ser det fra stuevinduet. Ulempa er jo at det er per i dag veldig dyr, så nesten 6 ganger så dyrt som markedsprisen for kraft i dag. Det er 3 ganger så dyrt som å bygge vindmøller på land. Så det er gjennom sånn at det er betydelig utfordring. Så tror jeg at vi vil se nettopp det du etterspør i tida fremover. Mange av de store norske lokomotivene i norsk olje og gass og siden jobber med å se på muligheten for å bruke vindkraft på norsk sokkel. Men det er nok ikke sånn at med FRP i Nordland Sydepartementet så er det ikke sånn at vi kan innom detaljstyre det hele beslutningen. Men at vi kommer til å se det etterspør, det tror jeg ikke vi skal utro på en veldig nær fremtid. Så, vi bare følger opp den siste der, fordi det er jo sånn at når vi bygde den norske olje igjen, så gikk jo den i minus. Man tjener ikke penger de første årene. Så lurer jeg på, betyr det at vil regjeringen legge til rette for litt sånn industripolitikk for å bygge opp en av de her samtidene? Ja, men det mener jeg, og det mener jeg at vi gjør det. Du ser på de som leverer. Du ser på de som leverer noen alt. Som et unntak av selve Nolla til den dyre stokken, så er det norske rederier, det er norske utbyggere, det er masse leverandører, og dette er mye av det som er støtte av myndighetene til leverandørene. Så er det jo sånn at, havvind får jo subsidier også i Norge. Det er nye utviklingsmidler og subsidier. Men om vi kommer til mer kraftsystem som det norske, som fungerer veldig bra, for vi har masse nyttbare vi kan mat i, at vi da skal vi må ta ut med avvind, det er noe jeg ikke videre vinner til. Jeg tenker det litt kort om vi hadde lyst til å si det er litt olje næringer. Ja, men problemet med subsidiene er jo at det er sagt 70% skatt. I fjor, i 2013, så var en tredjedel av alle verkene i statskassen. Så legger du den inn, så rykker den tredjedel av inntektene. Da blir det i hvert fall mindre penger å bruke. Så det er det kostet av fornybar energi, gratis skole, gratis helse, og så videre. Og så videre. Så til Førdefjorden og Repparfjorden, så tror jeg regjeringen har tatt en beslutning en av de stedene. Men det er ikke mitt departement, men innbyggelig at regjeringen har sagt ja til det ene, og hvis jeg konkludert på en annen av de programene. Jeg kom delvis opp til Repartion fra Gjennom Sandberg, men ligger fremdeles inne hos Tinesundberg. Da ser du. Det er årsaken til at vi ikke burde uttale som andre rett og sitt ansvar som mulig. Men sånn er det. Og så, norsk olje og gass bidrar, altså produksjon av energi i Norge, det er fornybar energi, olje og gass, bidrar hver eneste dag til at energiriksen i verden får lavere utslipp. Det bidrar til at flere får tilgang på energi, også folk i sør. Så det er selvfølgelig sånn at det utfordrer på å begynne med mange typer energiproduksjon før det er klimagassutslipp. Har du lagt ned den norske olje- og gassindustrien, så hadde USA og Russland og Saudi-Arabia produsert mer olje, med høyere utslipp av bostedet enn vi har. Vi kan ta 3 tilfeller. Som en del av kunnskapsinhentingen om Lofoten og Senja, så kom det jo en rapport i fjor fra regjeringen som heter Samtidig Nord. Og det var ikke fra Olje- og energidepartementet, men fra tre andre departementer. Så det er jo lest den eller ikke, men jeg lurer på om du tror at Nord-Norge er helt avhengig av jordbruksnæringen for å få en så trengt av økonomisk vekst i verdiskapning. Hallo. Du virker som en veldig stolt person, og du virker som en stolt person av oljeindustrien. Da skal jeg spørre deg et ja- eller nei-spørsmål. Er du stolt over at Statoil er verdens mer aggressive oljeindustri? Og vi tar et spørsmål. Ja. Jeg heter Øyvind fra Olsen. Den norske sildebestanden er en av verdens største. Er du villig til å... Gjør om at du stod til ansvar for å ødelagt en av verdens største sildebestanden
lite plass ved å åpne for produksjonsvirksomhet på bankene, og en eventuell ulykke dermed truer eierskapet. Da kan du få svare, og jeg tror det mitt største spørsmål er også at det er blitt omtalt som et av de mest, eller som det mest aggressive oljeselskapet i Paris, bare for å legge til det. Ja, jeg kjenner meg ikke igjen i den beskrivelsen, at jeg står på Statoil. Jeg står på at Statoil har fått den i mange år. Jeg er stolt av at Statoil er et selskap som er innan for strenge helse-, miljø- og sikkerhetsregimen til å operere det i krevende områder. Og Statoil har altså vært med og gjort Norge til en av verdens aller rikeste land. Jeg kjenner meg ikke nødvendigvis igjen i at de er mest aggressive i Norge. Så når det gjelder spørsmålet om er Nord-Norge helt avhengig av olje og gass? Nei, Nord-Norge har jo klart seg uten olje og gass i så lenge nordlendingene har eksistert. Så det er det selvfølgelig ikke. Samtidig så ser vi at i de regionene hvor olje og gass nå får fotfeste på Helgeland, i Harstad og Hafest, så er olja en sterk motor for utvikling av samfunnet vår, sånn at olje og gass vil bety mye for noen i mange, mange tider, og det er ikke i tvil om. Så da har uansett etter det. Når det gjelder Norge-blokkene, så står jo det både i samarbeidsavtalen og i regjeringserklæringen at blokkene vil ikke bli åpnet i denne perioden, og det er utviklet. Da finner jeg dessverre å få litt dårlig tid, men vi kjører på, og så tar vi fem til spørsmål som Lian kan få svare på, før han dessverre må løpe av gårde. Det er viktig å notere. Vær så god, opp til navnet og tror du er først. Ja. Jeg heter Gar, jeg er fra Oslo og Storunde. Takk i betrekning at Norge er på vei mot fornybarsamfunnet, så er vi jo selvfølgelig nødt til å bygge ut mer fornybar energi. Da har vi hørt en veldig fin prestasjon klaget på deg nå nettopp. Men hvordan skal vi bygge denne energien når store deler av Norges elver og fosser er lagt i rør for å lage kraftverk, og småkraftverk har en enorm naturinngripen som ødelegger fine naturreservater? Hvordan har du tenkt å gjøre dette? Det er jo egentlig, er det ikke en bedre idé å kanskje redusere forbruket i stedet for å bare skape mer og mer enn ut av stadig større press og naturressurser? Og vi har et spørsmål til. Jeg heter Sivert, jeg er fra Oslo her også. Jeg heter Meli og er også fra Oslo. Erna Solberg, din statsminister, den har sagt litt sammenlig at oljeutviklet har noen topp, og at vi må ta en energi. Ja. Samtidig ble det i 2014 investert rundt 220 milliarder kroner i oljeindustrien, noe som er den høyeste investeringen i industrien noensinne. Og i tillegg så forteller du at vi bør få olje i flere år til. Så da spør vi deg, hvorfor du og den politikken du prøver å være Og det er et spørsmål til. Statistisk sentralbyrå har slått fast at det mest effektive klimatiltakene Norge kan gjøre er å kutte i vår oljeproduksjon. Så vi lurer på om du er villig til å redusere Norges utvinningstempo for å redusere klimaet. Og vi går til. Hei, jeg heter Nina. Jeg er fra Østfold. Havreaktoren har gått 5 år siden anbefalt levetid. I fjor ble det registrert 13 sikkerhetsavvik ved reaktoren, og den har gått flere millioner kroner i underskudd. I desember i fjor ga dere regjeringen likevel reaktoren fornyet konsesjon på 60 år. Hvordan er det forsvaret dette, men som forskningsrådet har sagt at reaktoren ikke er viktig for norsk forskning? Og et siste spørsmål. Hei, jeg er Hans fra Stavanger. I dag vet vi at vi må kryppe ned på oljeutslipp. Samtidig har vi sett at arbeidsplasser begynner allerede å gå i oljeindustrien. På tross av dette, hvorfor har fortsatt oljeselskap av de investerte universiteter for å oppsette en utdanning som forlenger oljetiden? Da kan du få svaret. Ja, det går først. Jeg hadde ikke noe med om energieffektivisering på utdanning.
energi, jeg fikk bruke energi bedre og bygge byene der. Bygge byene mer sammen. Og få industrien til å produsere mer for mindre og bruke mindre strøm hjemme våre uten grunn. Det er også en helt sosial del av utviklingen mot et mer bærekraftig kraftsystem for fremtiden. Helt åpenbart. Så tror jeg at det må ha flere tanker over en gang. For hver terawattime vi eksporterer til Europa, så går CO2-utslippene i Europa ned, og vi tjener penger på det. Så det er det vi skal fortsette å gjøre. Vi skal bygge ut solceller, og vi skal bygge ut vindkraft, vi skal bygge ut småkraft, vi skal bygge ut regulerbar kraft også i fremtiden. Og så mener jeg at en av de tingene som er veldig bra som har skjedd de siste 30-40 årene, er at vi er i stand til å bygge disse anleggene langt mer miljøvennlig, naturvennlig, enn tilfellet på tidligere. Det er det. Så oljetoppen er nådd, og oljetoppen er nådd for lenge siden. Vi produserer jo nå nesten halvparten av det vi produserte når norsk oljeproduksjon var på topp. Så er dette en syklisk næring. Den går opp, den går ned. Det avhenger av oljepris, det avhenger av kundedata og strukturelle forhold i næringen. Sånn har det alltid vært, sånn vil det alltid være. Olje- og gassindustri kommer til å være viktig for Norge i mange år. Men da vil jeg bare kjapt følge opp. Og det er jo, er du beredt til å oppfylle Erna sin klimatale, sin nyttårstale? Det er jo ganske klart at nå skal det skje omstilling. Nå er toppen oljeindustrien nådd, og det er jo på olje og gass da. Rett til å følge opp en nyttårstale. Erna gjør, sjefen gjør en beskrivelse av hvordan ting ser ut nå. Erna har jo tydelig på at vi skal legge til rette for å aktiviteten på sokkel skal gå videre. Bare å opprettholde dagens nivå kommer til å bli svært krevende, men det er altså regjeringen sin. Ja, jeg er for langt jeg har kommet. Så det her ble vi også svart på det med å redusere utvinningsområdet. Den reaktoren, og nå er det, den beslutningen ligger i Nærings- og Fiskeridepartementet. Jeg vet om den satt der, og at reaktoren brukes i all hovedsak til forskning på hvordan atomkraft i andre land kan produseres mer sikkert i tilfellet i dag. Det tenker jeg i hvert fall må være oppverdig grunn for arbeidet som gjøres og har vært gjort der. Så var det et spørsmål på slutten om oljeindustrien og utdanning. Altså, nå er det jo sånn at det er mange ingeniører i norsk olje og gass som ikke har olje- og gassutdanning. Og det er masse ingeniører med olje- og gassutdanning som ikke jobber med olje og gass. Jeg tenker på at vi har en robust industri, et robust næringsliv, som også gjør oss godt forberedt på noe mer krevende tider i enkelte industrier. Sånn at det å ha fortsatt utdannet folk som kan teknologi, som kan lavfag, det har vært grunnlaget for at vi har prøvd å skape en industri- og velferdssamfunn. Det skal vi fortsette med, både kraftingeniører, olje- og gassingeniører og andre. Det er helt grunnleggende for det moderne. Men da vil jeg bare til slutt følge opp. For det har seg jo sånn at oljeindustrien, de betaler så mye at de ender opp med å støvsuge universitetene for alle de klokeste hodene. Mener du at det er en utfordring for Norge, ikke? Jeg mener at det handler egentlig ikke om utvikling. Jeg mener at universitetene må selv gjøre denne typen vurdering av hvordan kompetanse er det samfunnet ikke trenger, både på forskning og på utdanning. At oljeindustrien bidrar til universitetene, mener jeg utelukkende positivt, men strategiske vurderinger må gjøres basert på akademiske og kunnskapspolitiske avveininger. Yes, og da er det dessverre sånn at til Tord Lien er ute, men det er jo fremdeles mange som har spørsmål. Det er jo veldig tydelig hvis du tar et kikk utover salen. Så har jeg snakket med rådgiveren til Lien. Han har sagt at dersom vi samler inn spørsmålene, skal vi ta og sende dem på til Tord på en mail, og så skal vi se om vi får svar på dem likevel. Jeg vet hvem som skal få svaret nå da. Ja, der ser du. Da tror jeg vi sier tusen takk til Tord Lien for at han kom. Vi gir en liten applaus.